and love will. I think I thought I'd see the odd age of 42. The next thing is my place or yours. Let's kick some bass behind those doors. We got to get the cab driver said. You recognize my girl in the back of her knees. Chips of bass. So I made him stop the cab to get out of the place. Should have looked back, man, I always regret it. Den dansen har jeg lagd selv. Nå har jeg røykt i 13 år. 13 år. Og i dag så står det tobakk gir alvorlig helseskade. I know. Hvor mange er det som røyker? Ganske mange. Mange der oppe i hvert fall. Du røyker også. Du er med på alt, du. Du vil på TV, du. Så kult. Vi vet det, sant? Det er ikke sant at vi plutselig en dag, i en alder av 25 år, 26 år, står i butikken og bare tar en røyk. Ah! Nei! Kødde du? Vi vet det, men jeg synes det er litt urettferdig, sant? For det er mange ting som er farlige. Mange ting som er farlige. Men det er bare på røyken det står. Skulle du stått på pils, skulle du stå sånn. Så tar jeg den pilsen, så tar du sikkert en pil til. Skulle stått på alle. Det skulle stått. Det skulle stått på alle biler, sant? Hvis du kjører denne bilen i 80 km inn i en fjellvei, så kommer du dø. Det skulle stått på siden av alle bilen. Det skulle stått på vektakurs. På folderne til vektakurs. Skulle stå at dette vektakurset kan føre til at du får en utrolig maktfølelse og gjør at du er genanse for hele forbannede verden. På Saga Solreiser sine billetter skulle stå at denne sydenturen kan gjøre deg gravid med Carlos. Det er mange på den turnéen her, som vi har vært ute på, som har beskyldt meg for å være en klysete stand-up-komiker fra Oslo. Og det er helt riktig. Heisan. Jeg hadde så veldig lyst til, når vi var på Måløs, å sveive ned ruta på bilen og si at «Unnskyld meg, er det et sted her dere får kjøpt fersk koriander?» Jeg gjorde jo ikke det, da. Det er mulig at jeg er en klyse, men jeg er en ganske hyggelig klyse. Det er ikke arven etter farmor som har gitt meg økonomisk handlefrihet. Det er de lave prisene på Rimi, hei sa. Nå prøvespilte jeg for den reklamefilmen der. Men jeg fikk ikke rollen, for de som har sett reklamefilmen, jeg fikk ikke rollen. Og begrunnelsen for at jeg ikke fikk rollen, det var rett og slett at jeg var for klysete. Det er jo forholdt spesielt. Jonas Rønning, som er en kollega som vi reiser på turné sammen, han har liksom sånn, når han skal liksom lære folk å skåle, så er det masse sånn hyling og skriking og skjenke seg og søling av øl, og fryktelig vulgært, spør du meg. Der som jeg kommer fra, når man skal skåle, så heter det skål for pakker, hei, sa han. Så er det noen som har noe glass her? Skal vi bare prøve det, bare for morskjøret, skal vi gjøre det? Så teller vi til tre, og så er det omgjør å ha litt sånn stram overlepe, litt sånn, hei, sa han. Koriander. Trøffler, ja takk. Ja, men skål for pokker, og så lite ventepause, og så heisa han etterpå. Skal vi prøve det? Er dere klare? Det er ingen som sa ja. Er dere klare? Ok. 1, 2, 3. Skål for pokker. Heisa, fint. Nesten bra. Takk, Jonas.
Litt satt ut av den. Hei, San Jonas. Vulgært. Hva er du ler av? Jeg har fått ut at jeg stod på Hemsedal, oppe på ski i Hemsedal, og jeg funnet ut at jeg er jo ikke klysete når man kommer opp til Hemsedal. Der er det jo bare, heisan der. Heisan, fint, oppe. Heisan, fint. Bli med opp på hytta. Bibi har laget sushi. Det er slutt på pølse på termos i bakken. Tapas! Det var en i fjor oppe i Hemsedal som gjorde noe stygt, at det var en av disse mastene. Så kjørte han nedover, og så hekta han beinet sitt inn på en av disse mastene, så han fikk rivda seg beinet, så beinet ble liggende der, og kroppen der. Ganske stygg ulykke på mange måter. Men da kan jeg tenke meg at en av de verste heisan-folkene ser dette her og kjører nedover, og bråbremser og spruter opp litt sne, og så sier han, heisan. Slå du deg! Ja, her ligger vi jo i hovedgata i Gjøvik, og det er et vanvittig trykk her i Sommer-Norge. Folkehavet er jo helt sinnssykt. Ja, det er helt rått. Verst er det kanskje med alle turistene. Ja, det er jo japanere og tyskere, og de forbanna amerikanere, de renner rundt der alle og spør etter veien, og skal ta bilder av dem, og... Men jeg er jo på en måte representanter for det offisielle Norge, så vi må jo ta vel imot alle og være høflige, og jeg prøver jo... Det er faktisk så mye mennesker her at jeg føler meg helt, helt nedtråkket. Velkommen til Gjøvik! Jo. Dette blir bra! Sånn prater de her, altså. Vi taler, vi prater ikke. Torfinn Lyngbø, vi er i Gjøvik. Gjøvik. Klokka er et kvarter over showtime, og det er en mann i salen. Ja. Hvordan er følelsen? Følelsen er fin, han. Han er kommet for å se på oss, og det er en seier. Folk har litt sånne rare oppfatninger av hva det er å være komikere. De tror at vi er fulle av dop og øl hele tiden. Det er jo helt feil, altså jeg bare... Folk har sånne oppfatninger, altså komikere, det er bare piker, vin og sang. Eller det heter jo ikke det nå mer da, det heter sprit, horer og karaoke, men i hvert fall. Så, jo, men folk har litt feilaktig oppfatning, jeg hadde det selv også. Altså når jeg slutta i fast jobb og begynte som komiker på heltid. Å, herlighet. Det jeg hadde hørt, først det jeg hadde hørt, og en av grunnene til at jeg valgte å bli komiker, var selvfølgelig at jeg kom til å vasse i damer. Og det skulle ikke være måte på. Komiker, ferdig på jobb, damen står bare i kø, altså. Og nå har jeg vært heltidskomiker i 5 år, og det der er bare ljug. Ja, det er helt, faktisk helt sant. I løpet av de 5 årene så har jeg en eneste gang blitt tilbudt sex etter en stand-up-jobb. En gang på 5 år! Det er rimelig kjipt. Og den ene gangen var jeg til og med nødt til å si nei fordi jeg skulle rekke et fly, så det var jo ekstra kjipt. Ja, herregud, det var ikke noe gærent med han. Han var kjempesøt, han, så det var ikke... Så anbefaler folkens å kjøpe dere megafon. Det er en veldig praktisk, artig ting å eie. Jeg var faktisk på IKEA i går. Det var veldig artig. Jeg gikk rundt masse studenter som hadde ting, skulle ha ting til hybelen sin og sånn. Så gikk jeg bare sånn... Alt er gratis! Ja, det var ganske moro. Det ble litt slåssing og sånt da, men det var... En annen ting som er litt artig med den her er... Jeg tenkte jeg skulle følge Vidar Kleppe og Øystein Hedstrøm rundt på valgturnéen deres nå. Nå skal jeg stelle meg i nærheten av dem, så skal jeg bare si... Dette er en melding fra politiet til hjernecellen der inne du har omringet, kom ut! Ja, det var litt dårlig. Vi har veldig mye morsomt. Trond var inne på Grete Weitz-løpet. I juni måned er det veldig mye løp i Oslo. Da kommer alle folk og skal løpe Holmenkollstafett og sentrumsting og sånn. Så under sentrumsløpet så hadde det litt morsomt, for da stelte jeg meg 1 kilometer fra start. Og så kom det 5000 mennesker mot meg, så tenkte jeg at det var gøy, så gjorde jeg sånn. Beklager, det er feil vei! Dere løper den dårlige veien! Dere er feil vei! Det var enda morsommere på Grete Weitz-løpet. For da lurte jeg 30-tallets damer sånn, ja! Og så er det opp trappen her, og så er det leiligheten og inn i fjerdetasjen hit til venstre, og så er farskapet bare bort her. Så jeg forsyner det, da. Ta det på overklappen min, da. Det var jævla moro, helt til jeg plutselig så liksom, mutta! Så jeg har veldig, det moro, det aller morsomste jeg gjør med den her sånn, er at jeg holder en del alternative 17. mai-taler. Med hånda på hjertet, vi har noen gang fått med dere en 17. mai-tale. Det er som regel bare en rektor eller en skolelærer som står i en skolegård, ikke sant? Sånn.
Vi fant på en ting som var veldig kul på turnéen når vi kjørte rundt i bil og sånn. Jeg har begynt å lokke på kuer. Med litt sånn elektronisk kulokk med den her sånn. Det er ganske kul, for da gjør jeg sånn. Se hva fort det går. Nå skal jeg snakke med kuene på deres eget språk. Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til den komiske aften i Skien stand-up-Norge. I samarbeid med Ringer Bletter gir dere noe av det beste i stand-up. Så ta vel imot kveldens komiker! Som har banket jævlig mange. Farlig! Jeg skal bare si det til Jonas. Det er ganske mange dørvakter som blir skremt av meg, altså. Ja, det blir for litt tynn pils nok, men det blir ganske artig dette her. Jeg foreslår at vi bare blir sittende. Jeg har det jævlig gøy i stedet. Gjør det? Ja, se her, ja. Dere har det jævlig fint. Skål! Koret mitt er klart. Har du tromma di, eller klarer du? Ja. Jonas har fått tromme fra Afrika, det er fint. Og dermed var bare begynner, da. Det funker veldig bra. Det var kult publikum, faktisk. Altså, det var sånn, til å være sånn åpen plass. Men sånn regn og sånt nå, så var jo publikum veldig bra, så jeg fløy, altså faktisk. Jeg hadde faktisk tenkt å være litt personlig, fordi det skjedde noe utrolig trist i livet mitt for noen ganske få dager siden. Og det var at det ble slutt mellom meg og kjæresten min. Og det er ikke noe hyggelig. Hun er og var en vakker, søt, ung dame. Og jeg kalte henne Lille Harepus. Ja. Vi hadde det kjempefint. Og i motsetning til hva mange av dere kvinner tror, så har vi gutta faktisk evnen til å komme over sånne brudd på en voksen og moden måte. Vi har det, altså. Så det er helt naturlig for meg å dele litt grann mine erfaringer med gjødselfjes med dere. Og det er selvfølgelig en ulempe da med å være alene, og det er at hjemme mot meg ser det helt fryktelig ut. Altså, jeg kommer inn på kjøkkenet, der er det matrester på rollerblades, og det ser ikke ut. Men etter at glufsa stakk, så er det én ting vi gutta slipper. Og det er noe vi ikke er noe spesielt glad i, og det er å være med dere jenter på shopping. Det synes vi stinker, altså. Og i hvert fall Plumbo-trynet, hun tok helt av, altså. Fullstendig. Så sier jeg, men kjære deg, trenger vi alt dette her? Og det nytter ikke å diskutere, altså. For da gjør hun som noen jenter gjør, de setter opp et helt spesielt tryne. Og så sier de, dette diskuterer vi til du har skjønt det, skatten min. Hvordan skal du liksom diskutere med det? Altså, jeg sier sånn, trenger vi virkelig alt det som ligger i handlevognen? Du har til og med kjøpt en Barbie-dukke. Ja, de samler jeg på. Det er den nye skilte Barbien. Ja, men den er jo tre ganger så dyr som alle de andre. Ja, det er fordi du får med Kens hus og Kens bil og Kens møbler. Så. Det er liksom, og det er ikke bare psykomæra som er sånn, det er, ja, nei, det er altså, det verste med å være single, det er at man må ut og begynne å sjekke igjen.
det er en ordentlig jobb, altså. Det er liksom så... Og jeg ender alltid opp med de jentene med langt sort hår. Nå har de som regel på seg bukse, så man ser ikke det med en gang. Men... Men nå er jo jeg, nå var jeg da vant til harepus. Så, og jeg kan jo si nå, altså jeg kan ikke si at hun var stygg, det høres liksom så bittert ut. Men jeg kan vel si at hun var litt sånn estetisk nedprioritert fra naturens side, det er vel ikke å ta i. Alle fugle drar sørover når det begynner å bli litt kaldt, sant? Eller det vil si ikke alle. Måken gir faen. Han tenker, minusgrader, so fucking what? Måken er den kuleste fuglen du har, sånn. Ofte sånn, når den er ute og flyr, så har han bare ett vingeslag. Så ligger han der. Bacalao. Så kommer det kanskje litt isburm, sånn, oppe på siden og bare... Helvete, gå helt opp, jeg! Og Morgan bare forbanner det løkere. Men det er litt rart det der med liksom, temperaturen. Altså, hvordan vet alle fugle hvor tid de skal reise sørover? Er det spesiell dato? Får alle fugle beskjed? Eller hender det det står en fugle igjen? Alle fuglene! Men det har jeg tenkt på, for det er ganske urettferdig. Sånn. Hvis du er fugl sånn, og bor her i Oslo, skal fly til syden, la oss si, Gran Canaria, så er det ca. 150 mil til Gran Canaria. Men hvis du er ful og bor i Kirkenes, da er det 300 mil til Gran Canaria. De stakkars fugle fra Nord-Norge, de flyr hele forbannede ferien sin. Dæven støyke! Nå begynner jeg å bli trøtt i vengene mine! Ikke rart de klapper når de lander. Åh, vi er fremme med dere! Liksom når de lander nede i syden, blir de møtt av tre svenske kanariguider. Heisen sveise! Hjorti velkommen til Gran Canary! Og hva tenker de, liksom, de lokale fuglene nede i syden, sånn? Når de opplever at hvert eneste år, så ramler de inn med tusenvis av norske trekkfugler på fulle tur nedover der. Undo, stress, flapp og le, le, le! Men verst er det selvfølgelig for de stakkars fuglene fra Nord-Norge. Så kun for 2 dager på stranden, så er det. Nei, vi får vel komme oss hjem igjen, den lille sola som er der oppe! Men jeg er klar på, sånn liten vestlandsplass, så er det ofte sånn litt sånn småreligiøst samfunn, og det var ikke Kjell Roger og meg så veldig, sånn, veldig kristne. Så har du fått en sånn her, det fikk opp en sånn her vekkelsespredikant, for Sørlandet skulle prøve å kristne oss litt grann. Og når vi hørte det da, så kastet Kjell Roger og meg oss på sykkel med en gang ned der som han bodde da. Og akkurat utenfor det huset som han her vekkelsespredikanten bodde da, så lå det en sånn hundeskit akkurat litt sånn tilfeldig plassert. Så tenkte jeg på at nå skal vi finne på litt jævelskap. Så jeg sa til Kjell Roger da, siden han var litt enkel å be. At hvis du legger den hundeskiten på dørtrammen til han predikanten, så blir han sikkert veldig skremt og sånne ting. Og Kjell Roger skulle gjøre det. Jeg gikk og gjemte meg bak et hushjørne, da skulle du se på dette her. Og Kjell Roger gikk bort og la ned den hundeskiten. Og akkurat når han gjorde det, så kom han her predikanten ut og så han bare gjorde sånn. Og Kjell Roger sprang tilbake til meg. Så han var du kristen nå? Nei, kristen, han sa du, ta med den hundeskiten og kaste på sykkel, kom til helvete herifra. Så... Ja. Ja, det må jeg si. Det må jeg si. Altså, Kjell Roger, han var en fantastisk fin fyr, altså. Det var det. Altså, når han var 15-16 år, så var han først som gjorde opprør i hjemmet. Han hadde lyst til å reise til sjøs. Ikke fordi han hadde akkurat lyst til å bli sjømann, han hadde lyst på tatuering. Så han fikk jobb i sånne her bilferger da, mellom i Hardanger, mellom Brurevik og Bremnes. Som fergebilitør. Og det gikk i mellom 14 dager, så kom han hjem igjen, og da hadde han tatuert inn love på fingrene sine. Det er jo ganske stilig, spør du meg.
Altså, det som var litt synd for Kjell Roger da, var at han kuttet av seg pekefingeren med motorsaget om vinteren. Så nå står det bare Ove der, og det er kanskje ikke... ikke fullt så stilig, men... Jeg vet at byen her skal være en av de bedre på minstepensjonister. Så... det er en slags litt sånn minstepensjonist-safari dette her, så... bli med da, vel? Her for eksempel, her setter vi skåret med en gang. Det er jo helt minstepensjonister, hvor du snur deg i denne byen. Jeg blir så glad når jeg ser det. Ok, bare bli med videre, kanskje vi får se flere. Det er også en minstepensjonist langt der fremme. Det er kanskje det er vanskelig å få han gjennom lidsa, tenker jeg. Det er ikke lov å ta på dem eller mate dem eller sånn da. Da blir det lettere opp. Er det ikke lov å mate minstepensjonister? Nei, fordi de får sine daglige rasjoner. Og det er ikke meningen at de skal på en måte ese ut og bli bælfeilt og til skade for samfunnet, ikke sant? De skal jo ikke være en byrde mer enn nødvendig. Vi er jo dyre nok som det er, for å si det sånn. Men bli med videre. Jeg var ute og fisket, og jeg er liksom den personen jeg er litt sånn redd for ting. Nye ting og sånn. Da ble jeg litt engstelig. Så jeg er liksom sånn, jeg ville for eksempel, jeg ville aldri hoppe i fallskjerm sammen med en som aldri har gjort det før. Og jeg ville heller aldri dratt på fisketur sammen med en som aldri hadde gjort det før. Så jeg tok med meg en kompis som er fisker. Og det var litt kult. Så satt vi ute der sånn da, med tråden nedi der. Oh, håper dette blir morsomt. Snart. Og så i hvert fall da, så plutselig så får jeg fisk. Og jeg bare, hei! Så kult! Og jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre, så jeg spurte han, hva gjør jeg nå? Og han er litt sånn... da så drar han opp. Og jeg liksom bare, ja, ok, og dro inn denne fisken da. Det var litt guffent. Ganske guffent dyr, men i hvert fall så fikk jeg opp den da. Og så sier jeg sånn, hva gjør jeg nå? Og han bare, ta ut kroken. Ok, så tok jeg ut den, kroken, og så sa jeg, hva gjør jeg nå? Ta så drep den. Kom igjen, bare ta så drep den. Og jeg bare, ok, hvordan da? Og så klin hodet hans i ripa. Ok, hvor er ripa? Og så når jeg fikk greie på at det var liksom Sia på båten da. Så tenkte jeg, fy faen, dette blir guffent. Så rappet jeg til. Men det som skjedde, det var det at huet på fisken, hvis dette her sånn liksom var huet på fisken da. Eller, hvis dette her sånn var huet på fisken da. Så tok jeg liksom skikkelig godt tak inn. Og rappet til, vet du. Men det som skjedde var at huet på fisken, den bare hul på utsiden av båten, og så inn igjen. Og jeg bare, han er ikke død! Og kompisen min bare, ta han en gang til. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Og jeg tenkte, nei, nå får jeg faen meg ta han, nå skal jeg ta han. Og rappet til, men det som skjedde var at jeg mistet hele driten. Så, ut i vann igjen. Og da ble jeg helt fra meg. Så jeg var liksom sånn, wow. Så etter å grine og banne en sånn tre kvarters tid, så satt jeg og tenkte litt, ja, faen, det er ikke bare meg det er synd på. Tenk deg den fisken, da. Som er ute og svømmer og har det helt kult, ikke sant? Eller svømmer og... har det helt kult. Og så plutselig så får han verdens største piercing rett gjennom hele huet. Og så må han opp på land og holde pusten mens den får juling. Og så ut igjen og svømme. Så hvis dere får en fisk med litt sånn gips på siden her, og så bandasje her, så er det min.